det er glatt da. Så pass på. Jeg synes sånt der ser sånn ut. Kommer dem også bare hoppe henne, ikke sant? Altså, dem står her og sliter. Kommer jeg og hopper det. Det gjør du bak her, hører jeg. Holdt meg å komme trynet. Så du det? Ja. Hvorfor sa du det? Jeg så det, så tenkte jeg. Ok, jeg ser ikke en annen vei. Tar sjansen. Jeg tar sjansen, jeg. Jeg tenkte å løpe rett frem, det. Da kommer du til et annet sted. Ja, det er det garantert. Det er ikke noe hensikt, vet du. Det er ikke noe hensikt, nei. Nei, nei. Det er ikke noe hensikt. Først han opp. Jeg er sikker på at du ikke var der, jo. Så var du der. Det var der, ikke tror du var. Jeg trodde du var bak de der, ja. Dem. Jeg kom først opp, da. Det var helt galt, jeg klarte. Jeg måtte klatre litt, vet du. Ikke bruke bare veien, da. Nei, det holder ikke. Ja, du skal jo følge veien, da. Du skal vel ikke gå ned, skal du? Så ned på byen, da. Det er nok ikke ned der, tror jeg. Kanskje går det til sted. Turistvei, eller? Ja. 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 Sånn er det. Nå er vi her, ja. Se på deg, ja. Hvor bra jeg filmer deg.
liten. Ser ut som en liten unge som dette har fått noe elsket seg lenge, vet du. Selv om jeg har lyst. Ja, det var mye å rømme meg på, for å si det sånn. Det er seig, ikke sant? Turister synes nordmenn gale, vet du, når de ser oss. Når de ser sånne som oss. Jeg tenker om hva driver de der med. Hva det de driver med? De er gale. Det er sånn at jeg har tenkt om andre, da. Ja, ja. Så tar jeg deg selv. Ja, men det blir jo sånn, da. Det er turister, ja. Det er turist her og møtt oss to, så det er jo skremt. Ja, men hadde jeg vært turist i utlandet, og noen hadde kommet sånn her som oss. Det var en drime. Er det en tulling eller hva er det? Her også. Her også. Det er så mye lettere å løpe opp, da. Jeg tipper det tar 5 minutter lenger tid ned. Tror du det? Hvor mye sa du det var på den andre? 56? Ja. 56? Det var uten pause, eller? Nei, men uten sånn stopp. Ja, ja. Hei, hei. Med toppen, ja. Det var svårt i rom. Nei, jeg har sånn der, den går på automatisk pause, vet du. Så hver gang jeg stopper og venter på deg, så... Da ble det noen minutter mindre. Derfra... Nå tok jo du ikke trappa, da. Jeg får være sportig å ta trappa, da. Det var det du skulle, ja. De hørte jo det, da. De snakker jo ganske høyt. De gjør jo det, da. Ja. Ja.
Men altså var dem også på treningstur, vet du. Ja, dama hadde jo på sånn der klubb, et eller annet greit. For en annen klubb, da. Her for en annen klubb. Må være ekkelt å gå ned. Du burde ikke sagt det. Hva er det du sier? Ja. Bra jeg gikk foran meg, da. Nei, ja. Jeg hørte det. Vesentlig fortere oppover her. I hvert fall på det stykket her. Ja! Vi måtte jo gått hvis det hadde vært... Se her! Se her! Her gikk vi i sted uten alt det greiene her. Uten alt det greiene, uten alt vannet. Nei. Jeg tenker vi møtte veldig mange på vei ned da, når vi kom opp. Veldig mange. Det var ikke så mange på vei opp. Dem vi møtte på vei opp, dem møtte vi på vei ned. I hvert fall dem vi møtte på starten. Det tror jeg altså. Oi, det stein her! Det stein og vann! Kjempespennende! Ja, det er lurt å ta det rolig her, altså. Det kan jeg skjønne godt. Se her, da! Det er vannet, vet du. Fjelter, vi på Bektur. På Bektur. Står der og smiler, vet du. Gjør det morsomt da, da. Minutter er det stengt.
som er pessimistisk igjen. Så kommer pessimisten. Neida. Nei, det er nok mange gode med, ja. Det er det. Ja, ja. Hvor langt er det snakk om, da? Ja. Ja, det hadde faktisk vært dødskult å ha vært på en sånn type løp som er noe sånt her, da. Opp til noe sånn kjent sted. Det er det jo mange steder, vet du. Sånne lokale saker. Oi, nå ble jeg i hvert fall våt, da. Jeg ble klissvått, da. Oi, oi, oi. Jeg synes ikke det er så duktig. Jeg har vanlige sko, jeg. Vanlige joggesko, jeg. Ja, ja. Jeg skal bytte. Ene foten er i hvert fall. Hele forhånd er vått. Klissvått. Det er verst da, når man løper i sånne dammer og sånn, og så hører du bare noen ord. Helt fint å gå to i bredden. Spørsmål opp. Vil du den veien, eller vil du tilbake til bilen? Til, ja. Det er en sånn til. Det står på andre siden. Ja, det er sikkert. Det er morslyfjell. Ikke? Ikke? Det er sjokolade. 1,7. Hæ? 1,7. Det er sånn at det er bak der, da. Ja, det er 1,7. Har du lyst til å prøve det? Når jeg forteller det? Ja. Jeg prøver med det. Er du med? Her er det nemlig ingen. Oi! Men du har løft preikestolen. Det må jeg nesten ta bilde av. Ja, greit. Jeg må bare ta bilde av det. Jeg tar bilde av det, så tar jeg bilde av det. Ja, meg ja. Tar du ut telefonen, da? Er det kaldt? Lyser? Hele hånda, vet du. Beit godt, det var ikke noe.